Nei, altså det er bare positivt. Jeg kjenner jo de gutta godt. Men jeg ble veldig imponert over den kulturen de hadde laget i fjor. Jeg kommer fra Norges Skiforbund. Jeg har vært i Norges Skiforbund i mange år. Vi har en fantastisk, det var en fantastisk kultur i Skiforbundet. Og så kom jeg inn i United Bakeries, og så jeg at de hadde mye av det samme, men kanskje at de hadde dratt enkelte ting enda et hakk, da. Og det er vanvittig inspirerende. Og for min egen del, som har gått dårligere og dårligere de siste årene, og sikkert forskjellige årsaker til det, men jeg trengte et spark i ræva, og jeg trengte å gjøre noe nytt, og jeg trengte å finne tilbake gleden ved å holde på med ski, og jeg trengte å få frigjort tid til å være med familien, og det føler jeg har fått gjort, og det har vært kjempespennende, og det er kjempespennende, og det er, jeg gleder meg til fortsettelsen, og jeg trives fryktelig godt. Mange sier jo at United Bakeries har revolusjonert langrennstreninga. Hvordan har du styr om det? Altså, jeg tror i hvert fall at de har endret holdning til trening. Om de har revolusjonert noe, det tror jeg ikke, fordi at det er fryktelig mange som kan fryktelig mye om trening, og jeg tror hverken Jon Kristian Dahl eller Jonas Kjølstad er det fremste på idrettsforskning her i landet. Nå har ikke jeg dobbeltsjekket det, da, men det er jeg ganske sikker på. Men de har sprengt noen grenser, og de har banet opp en vei som viser at det er ikke farlig å trene mye, og de er ikke redde for å prøve nye ting, og det tror jeg nok at selv løpere på landslag har sett. Det tror jeg, men når det er sagt, så de beste skiløperne i Norge, de er på Norges Skiforbunds landslag, og det er de som er på en måte det råeste som blir gjort, det blir nok gjort på landslag, men jeg er helt sikker på at den holdningen som United Bakeries hadde i fjor, som de har i år, den har Skiforbundet fått med seg, og den har de nok implementert. Og nå har de jo fått også Chris Espersen, som hadde en fantastisk sesong, som gikk fra United Bakeries og opp på Skiforbundslag, og han har ikke tenkt å glemme det han lærte i fjor, og var med på å skape. Mm. Nå har det jo to sprinter her blitt en av verdens beste langløpere her, Johan Kjølstad og Jon Kristian Dahl. Og nå kommer det en ny sprinter på United Bakeries. Hvilken steg skal du ta neste sesong? Altså, jeg er veldig imponert over den jobben og de resultatene Jon Kristian og Johan har lagt ned. Om de er sprinter eller ikke, det er jeg ikke så opptatt av. Om de var det eller ikke, det er jeg heller ikke noe opptatt av. Og jeg er ikke noe opptatt av det for meg selv, men hvis jeg skal ha noen som har helst sjanse til å hevde meg, så må jeg gjøre en skikkelig innsats. Og jeg må gjøre minst like mye og like godt arbeid som det Johan, Jon Kristian, Chris, Tore Berdal har gjort. Og det er ingen, det er ikke noe hemmelig. Det er bare hardt arbeid og mye hardt arbeid. Jeg er ikke noe redd for at jeg ikke skal klare å gjøre den jobben. Om jeg er like god eller ikke, det vil jo vinteren og tida vise. Men jeg, som sagt, jeg er fryktelig motivert, og jeg trives veldig godt i laget. Jeg synes ikke det er vanskelig å sy sammen en hverdag som gjør at jeg får trent godt, og samtidig får vært mye med familien. Så, ja. Men det er ikke noe tvil om at målet er å gå som faen til vinteren. Og jeg er ærlig på det at jeg har lyst til å gå mye skirenn, og jeg har lyst til å gå fort i mange skirenn, men jeg har stått på å starte mitt siste langløp uten å være forberedt. Så det skal dere vite. Og da håper du å prege Ski Classics til vinteren. Altså, jeg blir skuffet hvis ikke jeg er med og nei, det blir jeg ikke. Jeg blir ikke skuffet, men jeg blir overrasket hvis ikke jeg er med og kjemper i toppen, for den jobben jeg legger ned nå, den legger jeg ned med en list som skal være for å være god nok til å vinne. Så hvis de andre er så mye bedre, så blir jeg imponert og overrasket. Men at jeg vinner hvert eneste skirenn, kommer ikke til å skje. Ikke sikkert jeg vinner et eneste skirenn, men jeg håper å være i stand til å prege løpene, og jeg har lyst til å vise meg fram. Det er ikke noe tvil om det. Det er jo det som er moro, samtidig som jeg er nå så gammel at det å vinne skirenn, det er ikke det viktigste her i livet. Det er familien, men når familien har det bra, da er det jævlig moro å gå fort på ski ved siden av. Mm. Det ligger jo en liten drøm å få en krans på oppløpet i Sverige i mars, eller? Ja, det er det. Jeg er jo allergisk for så mye, så jeg må sjekke ut hva slags krans det der er. Eventuelt om det kan ha en plast i bakhånd. Men det er ikke noe tvil om at det er det Jon Kristian og de gjorde i fjor med å vinne. Johan vant cupen sammenlagt, Jon Kristian vant Vasan. Det er jo helt rått. Og så sier mange at ja, men du var jo med inn i fjor, men det er himmel å ha forskjell på å
være med inn og på å prege løpet sånn som Jon Christian Johans gjorde. Så jeg har et skikkelig stykke arbeid å gjøre, og jeg godt I gang, men hvis Vasaloppet hadde vært I morgen, så hadde jeg ikke vunnet. Men det ikke? Nei, det det ikke. Det det som så deilig. Så det bare å jobbe på. Nei, jeg trives godt om dagen, og på et fantastisk godt lag, og har en flott familie hjemme, og gifter meg, og livet leker. Ja, det kan ikke bli bedre. Nei, det vet jeg jo ikke nå. Jeg jobber jo for at det skal bli bedre og bedre, men akkurat nå det på topp. Kanskje enda bedre I morgen.